Steinar Kloman og Erlend Mørk, kjent fra Sigurd Fokke-Purt, har nå laget en annerledes vri på forbruker-TV. Det blir voldsomt, rett og slett. Det er det. Nei, TV2 hjelper deg hvis Solveig Barstad var psykotisk. I første episode skal Erlend og Steinar hjelpe syns- og bevegelseshemmede i kampen mot elsparkesykkelgiganten Voi. De kidnapper en rekke sparkesykler ut på en flåte på vannet for å provosere selskapet til dialog, men timene på flåten tar på når naturen kaller. Så var vi jo der i over 30 timer. Og da alt så så mørkest ut, og jeg ikke trodde det kunne bli noe verre, da måtte Steinar på do. Nei, hva mener du med det? Er du gal? At du skal bæsje der? Si, stopp. Ja. Og jeg syns det var litt ekkelt, så jeg gjorde da også fra meg. Nummer tre. Eller eventuelt fire, det kommer an på. Utløsning er tre. Og fire, det er oppkast han spøy. Ja. Så her har dere et klipp sikkert hvor jeg kaster opp mens Steinar driter på flytebrygga. Det kan dere se inni denne lille ruta. Ja. Kan vi få det overstått? Ja. Han kaster faktisk! Ok. Du må ha dopapir klart til meg. Nei, det må du ha fått til selv. Jeg må ha dopapir. Ja, men det kan du hente selv. Nå kommer det. Du må filme her. Nå kommer det. Nå kommer det. Erlend, du må filme. Du, nå bæsjer jeg. Det er det sjukeste jeg har sett på TV på lenge. Sånn er det. Verre var det ikke. Jeg var fysisk og psykisk utslitt. Og da motorbåten som skulle frakte Steinars avføring til land streiket... Er det med vilje at du kjører dit? Nei, den går ikke, andre. Faen, ass. Fant vi ut at det var best å bare legge seg. Vi gjorde dette da for Handicapforbundet og Blindeforbundet. Men de var litt sånn, stilte seg litt tvilsomt til å vedkjenne seg aksjonen i ettertid. Så det var jo litt skuffende, da. Men resultatet ble jo da en dialog med Voi, som var det de ønsket seg.